never let go. Good morning, everyone. I'm at the bus stop right now because I'm waiting for the bus that's going to take me to the city and to the train station. It's 6:03 or something. The bus is leaving around 6:10, something like that. It's AM if you wondered, so it's too early for anyone on a Saturday. I'm going to Oslo and we're going to see a sort of a concert theater thing. You can't categorize it as a musical and you can't categorize it as a theater or a concert, so it's all in the same thing. I'm going with my best friend and she's jumping on the train in Arna and I'm jumping on the train in Bergen. I live a little bit outside Bergen, so I have to take the bus to the train station, so yeah. Packed my Kari Trå bag, which I have on my back, and I packed light because I'm just staying until tomorrow, and then we fly home, and then I have a tiny bit of a mini fridge bag thingy. Oh, you can't see it, but it's here. Tiny fridge bag and my purse, so yeah, just hanging around waiting for the bus. I didn't want to be too late, so got my morning coffee and here's the train station. So the train is right here at number 3, but it hasn't opened yet, so still waiting. Snart klar for jola, for nå klokken 16:59. Det en time igjen. Føler du deg sånn halvveis klar? Nei. Helveis klar? Nei. Men vi skal snart gå. Sånn, da har vi faktisk klart å finne frem. Bak her. Og ja, bergensere på tur i Oslo. Med GPS-en og Birte. Veldig greit. Og det ligner på Grieghallen. Har vi bestemt. Vi har vært helt oppe, og vi har vært helt nede. Ja. Og nå er vi litt sånn. Ja.
kommer den. Vi er klart frokost. Vi skal bare lukke litt her. Vi er på 804. Du må aldri si på internett hvor du bor. Vi reiser I dag. Så who cares, liksom. Vi I 8. etasje. Faktisk. Og vi skal trene ned. Sorry. Yay. Det tydeligvis veldig glad I biler på dette hotellet, for det veldig mye bil. Her vi ratt. Oi, frokosten rett over gaten. På foodie. Hotel. Frokost. Prepping. Ja da. Når bergensere som bare har sett vått løv I hele høst, endelig får tak I tørt, fint løv, så ikke blåst til pieces, da blir det fotoshoot. Hva det du har vunnet for noe? Vi har spunnet lykkehjul, og jeg tror nok klart det begge å vinne, så det blir ikke krangling på toget hjem. Vi har vunnet en sovepose til mobilen, og så den skal holde seg varm og god. Vi har mobilsoveposer som vinner. Og håper I sommer så kan vi vinne redningsvest, da det var veldig greit. Så vi veldig, veldig stolt av mobilsoveposer. Så nå vi faktisk rundt Sognsvann, hvis det noen som lurte. Et eller annet sted bak her, ja. Ok, ja, nå skal vi gå på tur. If you like this video, please like, comment, and subscribe. Right?